Hei og velkommen til en ny episode av Sleivspark. I dag så befinner vi oss oppe på Stavanger stadion. Og som dere ser så skinner sola. I dag så får vi besøk av en tidligere vikingprofil. Og hvem det får dere vite litt senere. Men først så tenkte jeg å kjøre i gang en ny spalte nå som vi kaller for Champions League. Se på dette. Forrige gang, og dette er en 2010 særtrekkende god portugisisk gang. Portugisisk. Temperatur fra 7-7 grader. Vi har ikke tid til å vente på, altså. Det må jeg innrømme. At den der temperaturgreia, det har ikke jeg så mye å ta tak i der, altså. Enten er det enten har du kjøpt den, eller har du ikke kjøpt den. Nei, skal vi se. Sånn, ja. Slikken av. Sånn, alle dommer. Så er det dette styr igjen, ja. Og vi vrir, og så er det ikke dette som egentlig, poenget egentlig. Dette er bare noe tull. Så denne må bare ordnes i... Sånn, ja, der er den vekke. Den havner der. Så er det bare å kjøre den uten den, da, sant? Men en klassiker Millenniums nummer 2010 har fått kjelt og lite rest ennå. Jeg kjenner det. Og denne her. Oi, oi! Hva er greia? Hva er greia? Skal du ha litt det? Du, 2010-klassikeren er bedre enn 1887. Det kan jeg sørlegge, men ok. Den går rett ned, den. Fikse den. Støve renne ut, ser vi. Kom nå. Ikke tull med meg. Der er du, gutten min. Ja vel, da står jeg her med den tidligere vikingstjerner, og som nå er bokstavlig talt en av de store profilene i FC Show. Og Timjan, hvordan var tiden din i Viking? Fantastiske. Jeg kommer aldri til å glemme det jeg hadde i Viking. Hadde jo en del mål der da, så jeg spilte der i 12 år. Ja, det er faktisk et glimrende lag, det er det. Hva er ditt beste minne fra Viking? Det er vel... Det var vel oppe i Grimstad, da vi hadde en cup der. Husker ikke hva han heter, så lenge siden. Vi hadde spilt mot Lyn,
Det var en av de siste kampene vi hadde, da vi lå under 1-0. Og så hadde vi en omgang til, og så fikk jeg spille den halve omgangen der da. 20 minutter cirka fikk jeg spilt, så da skåret jeg 3 mål. Det var jo strålende det, så vant vi 3-1. Det var jo det beste jeg har spilt noen gang faktisk. Nå er du i FC Show, og hvordan ser du på fremtiden til FC Show, og hvilke kvaliteter kan du tilføre laget? Det ser jo lyst ut, men jeg har jo hatt nå pause i 1,5 år, men nå er jeg på vei inn igjen. Jeg føler jeg har det rette for å komme inn, og jeg begynner å få kondisen tilbake igjen. Og ja, faktisk, jeg gleder meg til å spille mer med Show, altså. Gjør det. Men du, Timian, vi er ikke bare her for å snakke om FC Show og Viking. Vi har jo en serie som heter Barcelona, og det kanskje ikke mange vet, er jo at det er du som er fortellerstemmen i denne serien her. Ja, stemmer det. Lyden av Norge presenteres av Stormberg. Korrekt, og hva passer seg vel ikke bedre nå enn at det er du som introduserer neste episode av Barcelona? Da snurrer vi i gang 3. episode av Barcelona. Ser du det vi liker? Sveip godt over nå i 10 sekunder, så jeg får bilen. Ser du hva vi liker? Zoom inn! Ser du hva vi liker? Oi, oi! Hvordan er det? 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 Jeg har aldri sett så mye pøssi på en samme strand som har startet. Hvor står det her om sommeren da? Ja, si det. Kan du bedre dette her da? Du følte ikke bare sånn. Det er så mye deilig. Og Emil. Emil, det er du, Emil.
fotball Barcelona. Yes. Okay, can you go away with the camera? Yeah, we're not filming you. Nej, vi må tro mer. Ok, bare fortell hva som skjedde nå med de damene. Du hadde en filmkamera ned, eller da må jo du bevisse deg selv. Ja. Lå noen jenter der, rett og frem, og så... Se deg der, det gira. Nå skal du trenge øl, eller? Nei. Vukovic! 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 La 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 la. Helvete! Fuck om jula! Come on, let's rave it! Det er ikke lenge igjen av kampen. Dommerne er her. Rossi Media er her. Filme. Nå over til litt dagsnytt stoff. På tirsdag så spilte B-laget kamp mot Paradis, og vi kan vel si såpass at for keeper Øyvind Sørensen så ble det nok av baller å hente ut av nettet. Ikke mindre enn 13 ganger så måtte han inn. Men det skjedde faktisk litt bak kulissene før denne kampen her, og ja, se på dette. Da var dette sleivsparket ved veis ende, men fortvil ikke, for allerede neste uke så er det et nytt program på agendaen. Til den gang, på gjensyn.